dag så har vi hatt en pilotprosjekt på Grefsen skole, hvor vi har prøvd å lære den kommende generasjonen om matsvinn, sånn at vi skal ta godt vare på jorda vår. Da skal vi starte med plukkanalysene. Peanøttskall. Så har vi bedt alle barna ha med seg grønne poser hjemmefra. Ja, hva er det? Mye snadder. Og da har vi sortert all maten. Hva tror dere dette er da? Det ser ut som det er noe kake. Det er noen som ikke har spist opp pizzaen sin. Hva er det som var spiselig av maten? En pizza. Bananskall spiser vi ikke. Og hva var det som ikke var spiselig av maten? Men den kunne vi i hvert fall ikke ha spist, det er vi enige om. Ja, jeg vet ikke om det er noe her dere ville ha spist. Nei. Og så sorterte vi de i ulike bunker. For det var jo veldig mye brød. Så skal vi også ta og veie de ulike delene av avfallet. 1,3 på kjøttet. Ris og pasta, 1729. Barna har vært kjempeflinke og fulgt med veldig godt. Og det er dårlig for miljøet. Vi kaster så mye mat. Vi kan fryse ned mer og lage handelister så man ikke kjøper mer ting som man allerede har. Findus synes dette er veldig viktig fordi at vi har en veldig aktiv bærekraftsstrategi. Vi ønsker å bidra der vi kan. Og vi har sett at å gjøre folk oppmerksom på hvor mye mat som kastes, hvorfor det er viktig og hvilken tips man kan ha for å redusere matsvinnet er et av de områdene vi kan gjøre aller mest på. Vi kaster da 5 tonn hvert 10 minutt, og på 1 år så er det nok med sånne der bokser å komme helt opp til verdensrommet med de. Det synes jeg egentlig er ganske trist å tenke på. Fordi det er noen som ikke har mat engang. Så kaster vi så mye.